Vi nå ute på rev igjen og dykker på vraket til båten som heter Yongala. Vi har vært ute et dykk nå, og det veldig kraftige strømmer og en del sjø. Men vi prøver jo selvfølgelig å dykke likevel. Men det ikke lett. Selve vraket et ganske stort skip. Som sank I begynnelsen av århundre og ganske bra bevart. Den veldig overgrodd og livet rundt helt fantastisk. Svære fisk, sånn meter, halvannen som svømmer rundt oss og millioner av små fisk. Litt spennende å svømme inn I selve skipet. Det mørke korridorer og sånn, men vi får ikke svømme så dypt, bare sånn at vi kan se dagslys og kan komme oss ut igjen. Som dere ser så det ikke så lett å komme opp av vannet igjen, men det bare å ta fart når bølgene ute og svømme mot plattformen. Det mest slitsomme var oppturen, for da var strømmen så kraftig at vi rett og slett måtte klamre oss fast til tauet. Vi skal jo også ha en 5 minutters sikkerhetsstopp på vei oppover, og da var det så sterk strøm at det nesten måtte holde på masken et par ganger, så den ikke skulle bli revet av. Så både skilpadder og slanger dyr som må opp og puste en gang imellom. Det litt morsomt å mate fiskene som utenfor her, for de ganske store. Vi har nå dykket ved Yongala vrak I 2 dager. Vi har bare et nattdykk igjen. Nå gjøres det klart til middag her. Stadig vekk disse fine langbordene. Pent pyntet og mye god mat. You can scare all the sharks away, and then I'll swim out there. Once you tell me it's safe, then we can swim out to the fans. Good. But they always told us that the most beautiful place for taking pictures of fishes and coral was at the maze. So I want to go back there. Yeah, I want to go back there later. Okay. But we can start with the afternoon. Yeah. So we can cover this side now, and then next dive go back over here. Yeah, we can do on. Maybe you can see the clam and then swim over here. This area. Yeah, let's do that. We've still got a couple things here, the groper hole and fans. I'd like to see too.
godt å sitte og slappe av litt grann om ettermiddagen. Se på solen synke I havet. Se på alle skilpadden og slangene som oppe og puster. Fisken som leker rundt båten. Og du, verden her oppe var det mange late mennesker. Vel, nå det jo ikke så mye å gjøre heller da, når vi slapper av mellom dykkene. Det deilig å bare sitte her. Dette her watersport, som båten vi har vært ute på med I 6 dager nå, cirka. Vi ligger nå på et rev som kalles for The Maze, og her skal vi dykke inn til klokken 3, og så flytter vi tilbake til Wheeler. Der hvor jeg har dykket før. Vi nå tilbake på revet som heter Wheeler, hvor vi skal dykke siste natten og litt I morgen før vi drar tilbake igjen til Townsville.
sand, and what else do we see? A couple of little baby shrimpies. And their eyes glow bright red. Jenny pretends to be. It would be great. They rattled your cage.